Jeg er Philip. Jeg er lagleder for Team Midgard Elite. For min egen del så er jeg veldig på sånn generell kroppstrening. Så jeg kjører helt kroppsprogrammet 3 ganger i uken. Når vi sier det som vi roer til banen, så blir vi ganske slappe. Den stereotypen er jo at vi er litt overvektige mennesker, men vi må opprettholde treninger for å bli bedre i spillet i tillegg. Altså, vi kan ha kampdager som bare er 8 timer pluss. Og hvis ikke du har spist godt eller ikke har trent godt, så har du ikke sjans. Vi sitter mye stille, så fysisk aktivitet generelt er jo positivt for både kropp og sjel. Både hjernen og kroppen har godt av fysisk aktivitet. Trening i studio på en måte, ja, komplementerer treninger vi gjør foran PC.